Stavanger, the most beautiful city in the world. Det skal faktisk ikke regne noe særlig i Stavanger, hverken i dag eller i morgen. Men på mandag, da kommer det vanlige Stavanger regnet tilbake med full styrke. Så skal jeg jo ikke si at det blir en veldig fin helg dette her. Da. Det blir bare litt mindre regn enn normalt. Ja, her ser dere detaljene i det. For å prøve å kose dere så godt dere kan. Det er i hvert fall ikke noe ved å gå i shorts, det er noe helt sikkert. Det har ikke vært mye av det i Norge i år. Og i Spania, der har vel temperaturene jevnt over vært litt for høye, men nå begynner det å komme seg ned på et normalt nivå. I Spania og her i Merida så har vi ikke mer enn par og 30 grader eller noe sånt i dag, så det begynner å bli riktig bra. Ha en riktig, riktig god lørdag alle sammen. Opp til deg og meg, hva lei allting skal ta. Og husk på det som Lenin og Marx og Mao sa. Og dra til helvete. Ja, dra til helvete. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng i deg gulrot.